Torero ikke noe du ser på norske veier hver dag. Det en grunn til det, og det et høyt prisnivå, men det også design og kvalitet. Lenge har flaggskiperen hett Pels, men for et par år siden kom de med en helt ny liner, en sværen som het Empire Liner. Den har vi en video på sånn cirka oppi her et sted. I år har da Pelsen fått et kraftig ansiktsløft, og de har hentet inspirasjon fra nettopp Empire Liner. En veldig moderne frontmaske og en bakende som helt fornyet. Og nå det litt vanskelig kanskje å se forskjell på disse to bilene langs veien. Innvendig så har det ikke skjedd fullt så mye hos Morello, men de har fortsatt et veldig lekkert design med mye rått utstyr. Dette store, tunge biler. Empire Lineren jo laget på Mercedes Actros. Pelsen får du dog på Iveco. Dette altså en bobil du ikke kjører på 3,5 tonn, men Pelles får du fortsatt som 7490-bil. Det vil si at det ikke nødvendig å ha C-førekort som du får den største modellen, men det holder med førekortklasse C1. Bygg på Iveco så du får alle godhetene derifra, den fine girkassa og de kraftige motorene. Selv om at Morello bygger om dashbordet sitt fra Iveco til sitt eget. Det noen fordeler. Du får et fint skinntrekk dashbord, og du har kjøleskap mellom fører og passasjerplassen foran. Det jo ikke feil når man skal på langtur.